Her skal vi se på et eksempel med en andregradsfunksjon. Og en andregradsfunksjon da, det er en funksjon der funksjonsuttrykket inneholder x opphøyd i andre. Og eksempelet vi skal se på er et loddrett kast, det vil si at den kaster en kule eller et eller annet rett opp, og ser da hvor høyt opp den kommer etter så lang tid. Den har tid på y-aksen her, og høyden, tid på x-aksen og høyden på y-aksen. Og funksjonsuttrykket det blir noe sånn som det her. Det skal ikke være for mye fysikk dette her, men funksjonen den starter med minus 5 og x opphøyd i andre, og opphøyd i andre tar den der taket til venstre for enter-tasten da, trykker en gang på det, den trykker en gang så kommer den ikke fram nå, men trykker på totallet så kommer både det lille taket og totallet fram. Det femtallet sier da strengt at noe om tyngdekraften på jorda, og så skal vi legge til et førstegradsledd, for eksempel 10x. Det titallet sier noe egentlig noe om hvor stor fart vi kaster oppover med. Og så legger vi til et konstantledd, for eksempel 1,5. Det sier noe om hvor høyt oppe vi er når vi begynner å kaste. Og der gjorde jeg den tabben og skrev komma i stedet for punktum. Det skal være punktum. Så hvis vi tenker oss at vi slipper ballen da, i 1,5 meters høyde og kaster den med 10 meter per sekund, så skal vi få dette her. Nå blir den start- og sluttverdien litt borte. Det er ikke det som skjedde, ja, men vi skal prøve. Vi skal starte på 10 til 0, og så kan vi se hva som skjer de første 3 sekundene, for eksempel. Da fikk vi en graf der. Så ser vi at han treffer bakken, eller om han går ned et høl etter litt over 2 sekunder. Kanskje vi skal øke startfarten litt. Vi setter 20 i stedet. Ja, da ser vi at ballen den fyker oppover, og etter 3 sekunder så har han begynt å gå nedover igjen, men vi får ikke med oss enden. Kanskje vi må ta med oss litt mer da, si 4 sekunder for eksempel. Da var heller ikke helt nede. Vi setter til 5, vi får da en hvertfall nede. Så ser vi hva som skjer. Ok, da har vi funksjonsuttrykket. Her da, banen til ballen, eller egentlig ikke banen, men hvor høyt den er etter en viss tid. Hvis vi lurer på for eksempel hvor høyt oppe er ballen etter 1,5 sekund, så kan vi skrive x er lik 1,5. Det, unnskyld, 1.5 da, for 1,5, det er rett linje. Og så kan vi se hvor høyt oppen er da ved å lage et skjæringspunkt der, og se etter 1,5 sekunder, så er den 20,25 meter opp i været. Så kan kanskje spørsmålet være, når er ballen 10 meter i været? Da lager vi en linje på y er lik 10, så ser vi at det gir faktisk to svar. Hvis vi nå trykker på skjæring mellom to objekt, trykker først på den kurven som beskriver ballbevegelsen og den høyden i 10, så fikk vi et punkt der, men det må gå an å få et punkt her borte også. Og det sier at etter 0,48 sekunder så er den 10 meter oppe, men da er den på tur oppover. Etter 3,52 sekunder så er den også 10 meter oppe, høyt oppe, men da er den på tur nedover igjen. Og sånn skal vi jobbe videre. Vi skal blant annet lære oss å finne det som kalles ekstremalpunkt, eller toppunkt på grafen her, men det kommer i neste video.